Below. Domination. Defend the objective. Hope you like a little challenge. Xiong Miss. They're taking Baker. Ah, que Xiong Miss, hein? La que Xiong Miss, c'est fini. Put it to the menu. Baker is overrun. Ah non. Ah, c'est pas là, non, il est là. Léon, Johnny. Oh. Ouf. Elle, ça va faire un peu de moi. C'est pour Ghost. Nå har vi alt her, gutta. Nå må vi bare holde det igjen. Hva i svarte? Har vi alle? Nei. Vi har to treier, da. Dette har aldri skjedd før. Så fort. Ja, ok. Vi er fire. Jeg tenkte å få sånn hinderfolk. Spawn-killed. Haha. Spawn igjen, da. Spawn igjen. Spawn igjen nå. I og med at jeg så på den veggen der, så popper det opp en fyr. Kjenn bak for deg, det kjenn bak igjen, Mark. Bak. Mark, han er... Herregud, blind. Ok, jeg ser det. Blind, jeg ser Apecat. Thanks. Åh, skjønne, thanks. Du må skyte den da, Mark! Din jævla tulling! Jeg prøver det da, men han kommer mot meg! Jeg prøver det da! Da var det faen ikke hardt nok! Hva er det, Mark? Steik i bruken! Han så ned deg med! Hvorfor han ikke ferdig borti det da? For det er jeg for smart! Still det her, Daniel. Da kan du få sjanse til på en uke. Selv om du har fått det. Hvor er spawna? Hvor er det flere med det? Jeg spawna med C. Man har faen ikke mer C når jeg kommer fra A, Mark. Det var C. Det var C. Shit, rett ved siden av deg. Høyre, Daniel. Ja da. Full kontroll. Fåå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 å
Ooh, headshot, motherfucker. Dogs. Our attack dogs are on the loose. Top here. Soft ammo. Okej! Var kommer det ifrån? Åh. Är det våra där sen nu? Ja, det är våra hundar. Han är min hundar. Svarta, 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 svarta. My dogs. Hur många headshots ska jag få? Kanske. Vad är det som sker? Åh fy fan, vad sker? Vad fan, vilken streak har vi sådär? Ja, ja, ja. Vad är det som sker? Vad är det som sker? Vad är det? Åh herregud, jag känner att det är skript. Det är torsdags morgon, men det är imorgon. Det ska klicka. Klicka, sommarklocka. Jag ska gå på rappen. Har jag inte unna armen. Oh oh, bombing. Var det där som stod? Bombing run. Bong, bonging run. Fuck. Fire this. Didn't have a grenade!
her inne, kan vi hente han. Var det alt? En bombe? Wow. Han var jo helt elendig der vi spiller mot da. Merker dette. Jeg fikk det 20 killstreak. Du er helt vill i truser, jo, Mark. Åh! Billig trygg. Nå! They're taking Charlie! Da får vi faktisk litt vatt og tål. Shit. Charlie is hot! Objective Baker. Probably wrong. Taking Charlie. Taking all objectives. Hold the position. Damn, then. Shotgun der nå har snika opp bak med to. Losing objective Baker. They're taking Baker. Able is overrun. Ja, skal vi restarte. Hva for noe drittunger dette var? Faktisk helt gett om. Han fikk bare 9 kills, og han fikk, jeg fikk 44. Hvorfor fikk jeg noe? Capture King!